de som jobbet hjemme og jobber hjemme hos oss og spurte om vi skulle på ferie, så var jeg sånn, det jo ferie, men vi skal også løpe et 32 kilometer langt løp. Han bare, det ikke ferie. Det ikke ferie. Så det et litt poeng, men det mest ferie. Og det mer 25 grader, og i lukk. Og regn her hjemme, som jo litt bonus. Litt dårlig start, T-banen var forsinket, rakk litt forsinket også, men jeg ringte Vette da jeg stod på T-banestasjonen, og han var allerede på flyplassen. To timer et kvarter før fly går. Thea har jo flyplassskrekk. Det var åpenbart jeg hadde Vette også, siden han var her to timer tidligere. Jeg har ikke det. Var det lett, eller? Ja, det her lett. Ja, det ganske lett. Ja, jeg imponert over egen innsats, liksom. Livet som at jeg glemte noe. Og til og med dagens avis. Den ble litt hardt av seg, men... Ja, jeg har billetten din. Nå var vi den siste på flyet også. Pass på hendene! Blazing. Blazing? Blazing, ja. Hva det? Føler det her liksom å ha flyt på stien, da. Ja. Akkurat nå det ikke så flyt på stien, så får de vette en liten bagasjen sin. Vettler den eneste som ikke har fått bagen sin, da. Ja, han kom jo da først. Antageligvis han sjekket inn for tidlig. Så bagasjen hjem på Gardermoen. Vi som sjekket inn 50 minutter før flyet gikk, vi fikk den helt smooth. Smooth. Så sånn er det å være for tidlig ute, rett og slett. Hvordan er formen av Thunderbolt? Han er bra. Og det er veldig irriterende når du filmer, fordi da må jeg... Ja, da må du være ærlig. Ja, men jeg jo det. Nei, men jeg har vært syk, og det var kjipt. Veldig kjipt. Jeg så jo da Lofoten ryke. Natt i dag så slettet det et gjennombrudd. Så nå jeg frisk og lykkelig igjen. Det kjennes bra. Litt usikker på om jeg skal løpe da. Løpe på lørdag. Det får vi ta når det kommer. Altså, what? Nå følte jeg meg altså så veldig varetatt her. Velkommen. Trygg, du ikke inkludert akkurat her. Velkommen til Thon Hotels Volvara Nordens paradis, Lofoten Ingrid. Hjerte. Håper du får et uforglemmelig opphold hos oss og nyter at solen skinner i nord. Det ikke hverdagskost. Gi oss en liten vi kan bistå med noe. Takk nemlig for at du valgte oss. Thon Hotels Volvara. Altså. Wow! Der gjengen. Ok, en liten tur på... Shit, Trygve! Her får vi da! Kloka skal altså filme jeg før du har begynt å pakke ut. Før jeg har begynt å rote ut? Se her da, ok. Skal vi se. Litt konferanse. Skal vi bare ha litt... Gå litt løype gjennomgang av Lofoten Skyrace her. Ja, ja, her på skjermen, ja. Ja. Wow, hva dette her for noe? Jordbær. Makroner! Altså... Altså, hva vi får være med på? Nå har vi egen kaffemaskin. Tenk om jeg hadde vært for syk til å være med på dette. Skjønner du forskjellen på lykkelig og frisk og syk og deprimert? Nei, nå får vi komme oss i sauna. Der. På taket. Synd jeg ikke fikk det på kamera. For det var et kjempestup av Hamars store sønn. Men det var veldig kaldt nedi. jeg turte ikke å stupe. Jeg skal filme Trygve nå, han er jo trent på å stupe. Ok, kom igjen! Fantastisk! Woo! Ja!
Hva syns du om å være med meg på jobbturer? Det er ganske bra, altså. Martafolk hadde i fjor. Ja. Lofoten i år. Decaf espresso. Og ser på utsikten. Vi har nå spist seks retters, har vi ikke det? Som en slags oppladning. Det var godt, ass. Det var vilt mye god fisk. Er du mett, eller? Ja, mett. Ja, det er jeg også. Kommer du til å angre på? Fordi vloggen, den klippes ikke. Nei. Alt går bare ut. Sara gjør en kjempejobb, da. Hva mener du, jeg som gjør en dårlig jobb i sensuren? Har du møtt opp? Nei, det er vel mer sånn, Sara, alt skal ut. Du må ikke klippe meg. Ikke klipp meg, da. Hvor skal vi? Bade. Hvor da? Der. Ingrid har bestemt seg for at det blir Skyblaze i morgen. Ja. Klart at den kroppen må restituere litt før det. Åh, det gikk jo så fint på fjellturen på vei opp i sted. Og så gikk det så tungt på vei ned. Det var vondt. Ja, gikk det så tungt ned, ja. Ja, men for det ble støl underveis på vei ned, liksom. Og den flata etterpå. Det var kritisk. Nei, så da blir det restbad og shake-out run nå etterpå. Da er vi der. Shake-out run etter run. Og så er det pastaparty etterpå. Og vi har hatt rice party til lunsj. Jeg vil si at forberedelsene de siste to månedene har vært ganske dårlige, men forberedelsene de siste døgnene er utrolig bra. Ofte der man tar det, da. Ok, et andre valg. Ut, ja. Ut i vannet, da. Ja, men du trenger ikke filme at jeg går ut. Så, nei. Først lansering av sko, av de som vektløy jeg har på. Har du allerede lansert dem, får meg selv? Ja, jeg også. Mine er godt lansert. Og så er det shakeout run etterpå. Og det trengs jo etter at vi gikk ned i trappen i dag. Det trengs jo etter at jeg har gått fjelltur på 2 timer, og nå må jeg ha en shakeout run før vi skal løpe i 3,5 i morgen. Det er ganske... Det er bare at jeg har brukt det så mye, fordi de er så bra. De er veldig fine, da. Åh, fine nye. Ja. Er dette gatesko eller terrengsko? Ja. Trygve har tenkt å kjøpe seg et par karbonterrengsko nå. Ja. Finns det noe her? Han mener at det bare er det som mangler. Det er bare det som gjelder. Ja. Mye folk som tester sko. Så skal vi løpe. Skal vi ut og kjøre tempo? Jeg tror det skal gå rolig, altså. Nei, jeg kjenner det der motbakkeløp litt her i brystet. Det var en hard forkjenning. Lenge siden jeg pushet. Så jeg har sovet godt i natt. Sov 11 timer i natt, da. 11? Ja. Så det, jeg håper at det gjør underverker. Har du noe arkitekturkjennemerke på shake-up? Nei, men det er stadigvæk. Altså, det er gøy med industribygninger, da. Så det er noen verft her og sånn som er noen morsomme konstruksjoner. Ja. Så det kan være litt inspirasjon derfra. Ja. Skal jeg henge på? Ja, skal jeg prøve på det. Opp på tærne. Opp på tærne, ja. Forfot er viktig i dag, ja. Ja, det er det. Ja. Nei, morgen blir det mest på herren. Ja. Og så er Ola, han slo meg i fjor, så... Ja.
Og yes, ja, du tok den. Ja, tenk å bli slått av sponsoren. Ja. Det kan ikke skje igjen, da Han har presset på seg, da. Ja, da ryker den kontrakten. Ja, ja, ja. Det race brief. Skal du på scenen, eller? Ja, men jeg vet ikke hva jeg skal snakke om. Hva har jeg å si, liksom? Hvordan ikke gå på smellen i morgen? Fra en som har gått på smellen et par ganger. Synd at det bare var 10 kilometer da jeg gikk på smellen. Hva det da dekket på, holdt på å si? Reddet opp? Til en person til? Jeg har vært litt deppa nå, faktisk. De siste timen. Ikke mer enn det. Siste timen bare. Fordi i dag det fredag. Vi kom hit i går på torsdag. I dag morges våknet jeg til en melding fra Sofie, min legendariske venninne, som har da booket billett til Svolvær og meldt seg på Lofoten Sky Race fordi hun ikke trengte å jobbe i helgen likevel. 32 kilometer. Går all in. Har ikke trent på det, men har grunnlag fra da hun gikk på Vang toppidrett. Og så blir flyet innstilt fra Bodø til Svolvær. Så hun er nå i Bodø og kommer seg ikke hit. Og det jo sånn, nå jeg skuffet over Widerøe og Svolvær og Bodø. Hun har prøvd å skaffe seg hike med båt, men det jo liksom ikke en kort båter heller på en måte. Hvis ikke hun kommer seg med på kveldsflyet, som også da har blitt fullt, for det så mange fly som innstilt, så lander hun da her i morgen klokken 11.25. Starten går 12.00. Så da må vi bare gjøre litt i stand igjen og startnummeret klart. Og altså, hvis Sofie kommer seg på start i morgen, da blir jeg så lykkelig. Da dagen min reddet. Hvis hun kommer på start, så blir det en bra historie, på en måte. Og jeg tenkte også, hvis hun fikk hike med en båt, så hadde det vært en legendarisk historie. Men det var 10.000 kroner.